Man kan skrive under på at det er liksom akkurat så sikkerhetsbelte i bilen. Det skal du jo bare ha på. Alle er jo helt enige at det er veldig smart. Du skal selvfølgelig heller ikke drikke og kjøre bilen. Samme gjelder egentlig på havet. Det tar du sikkerhetsbelte på i form av en redningsvest. Og så drikker man jo ikke når man kjører. Det er egentlig veldig logisk. Alle vet det, alle er enige. Jeg er også enig. Men så er det noen rabagaster som tenker at vi kjører noen unntak. Don't do it! Det er den klassiske, det skjer ikke med meg. Nettopp. Liksom, men det vet man jo ikke før det skjer. Så leser vi i aviser og klasser om at jo, det skjedde jo med noen. Mm. Så kos deg i båten, men parker den og gå i land, og så popper en champagne eller noe med hvis du skal. Gitt at du ikke skal kjøre med den. Nettopp, så ligger du over der. Kjører hjem neste dag.